Virkemidler i sammensatte tekster. Hvordan kan du lage en sammensatt tekst som er god å se på, lett å lese og har det uttrykket du ønsker? Bruk av ulike visuelle virkemidler for å skape den effekten du vil ha. Kunnskap om virkemidler i sammensatte tekster er også viktig når du skal analysere en sammensatt tekst. Så i denne videoen skal jeg vise deg noen eksempler på hva sånne virkemidler kan være. Fremheving og variasjon. Du har sikkert opplevd at det kan være tungt å begynne å lese en side som er full av tekst der all skrift er i samme størrelse. Den virker kjedelig, og det er vanskelig å få et kjapt inntrykk av hva som er viktig. Derfor bruker designere kontraster av ulik art for å skape liv på en side og fremheve det som er viktigst. Det finnes noen grunnregler for kontraster, og det er at store kontraster skaper en følelse av liv, fart og spenning. Det er som om designeren roper til deg, mens små kontraster skaper ro. Designeren taler mykt og stille. Vi kan bruke størrelseskontrast. Vi fremhever gjerne titler og viktige avsnitt ved å bruke større eller feitere skrift på dem. De viktigste titlene får den største skriften. Når leseren kaster blikk på siden, vil blikket raskt hoppe fra tittel til tittel og gi henne et inntrykk av hva siden handler om, og om det er interessant å lese videre. Vi bør også tenke på kontraster når vi setter inn bilder på siden. Store bilder fanger blikket, og kontrast mellom store og små bilder skaper variasjon og liv. Fargekontrast. Vi bruker også farger for å fremheve og skape det uttrykket vi ønsker. Sterke farger skaper store kontraster. Sterke, varme farger som gult og rødt brukes derfor ofte til å fremheve viktige elementer, som for eksempel prisene i tilbudsreklame. Duse farger derimot gir mindre kontrast og skaper dermed et roligere og mer sofistikert preg. Uansett hva slags farger du velger, er det viktig at kontrasten mellom skrift og bakgrunn ikke blir for liten, for da blir teksten vanskelig å lese. Formkontrast. En side med firkantede bilder og firkantede tekstblokker blir gjerne litt kjedelig, selv om vi bruker både størrelses- og fargekontraster for å fremheve viktige elementer. Vil du lage et mer livfullt og ungdommelig design, kan du ta i bruk formkontraster. Formkontraster kan du skape ved å sette inn bakgrunner og dekorelementer med former som ikke er firkantede. Du kan også fjerne bakgrunnen i et bilde. Stoppeffekter. Stoppeffekter er en form for kontrast, men her er det innholdet vi tenker på mer enn formen. La du blikket gli over oppslagstavlen på skolen eller siden i en avis, er det noen innholdselementer som fanger interessen mer enn andre. Ofte er det bilder eller noen ord som er spesielt fremhevet. Vi lever i et samfunn der konkurransen om oppmerksomheten er stor. Derfor kan det være lurt å tenke over hvordan du kan bruke stoppeffekt for å få folk til å stanse opp og lese budskapet ditt. Her har du to av de viktigste. Det første er bilder av mennesker. Selv bilder av ansikter og blikkontakt er en sikker vinner når du ønsker å fange leserens oppmerksomhet. Det andre er noe vi kaller for stoppord. Du kan bruke ord som gjør leseren nysgjerrig og vil se mer og lese videre. Et typisk stoppord i annonser er jo tilbud eller salg. Eller gratis, men det finnes også mange andre typer stoppord.